Hei og velkommen til en ny video. The Christmas Chronicles 2 den nyeste oppfølgeren til The Christmas Chronicles, altså den første filmen. Den har jeg sett, og den første filmen synes jeg var veldig bra. Den får en 9 av 10 med, men The Christmas Chronicles 2 har jeg nå sett, som kommet på Netflix. Og i The Christmas Chronicles part 2, altså 2-eren, så har vi da Kurt Russell igjen som Santa Claus, og Judah Lewis spiller Teddy Pierce. Goldie Hawn spiller Mrs. Claus. Mrs. Claus. Kimberly Williams spiller Clary Pierce. Taris Gibson spiller Bob Booker. Julian Dennison spiller Belschnickel, ja. Og Derpikam spiller da Kate Pierce. Jeg synes dette her en bra julefilm. Veldig god følger til eneren. Det to unger som lever i nåtida, som på en strand, og de på ferie med familien sin, da. Det to unger som blir sendt tilbake i tid. Det ble plutselig en dimensjon. De kommer seg til Nordpolen, og her på frysehjem, men blir reddet av julenissen. Og så det jo sånn at de lever jo harmoni, liksom, hele gjengen, og så koser de seg der, da. Men Belschnickel, han da skurken gjennom filmen her, og han var en tidligere julealv som hjalp nissen, men han var rampete og slem, og ble forvandlet til en gutt. Og på grunn av dette så ville han ta hevn på julenissen, fordi at han skapte forbannelsen på ham. Så han vil da, da faktisk sabotere jula. Og han gjør alt han kan. Han driver med sånn, hva skal man si, han heller noen drinker oppe i julekanonene, sånn at det puffer ut over byen, sånn at alle julealvene blir slemme. Og han tar julestjerna fra juletreet i landsbyen, og det ender med at altså, Kurt Russell prøver å ta julestjerna fra denne rampete skurken her, da, han Belschnickel. Og det ender med at julestjerna blir da ødelagt, og det ender med at julenissen og Little Kate Pierce, da, den lille jenta, spilt av Darby Camp, de må reise i lag for å få tak i en ny julestjerne, og de får hjelp av noen alver til å bygge ny igjen. Men så det jo sånn at han, Belschnickel, og en sånn tidsreise på den der julesleden til nissen, sånn at de reiser tilbake i tid, og så funker ikke det eneste, så må de få juleglede, da. Sånn at de kan reise tilbake til Nordpolen. Og det klarer de til slutt, da. På en ganske god måte, som koreografi, dans på en flyplass. Der julenissen og mange aktører synger i laget, da. Og så kan de komme tilbake, og så klarer de å redde jula til slutt. De klarer å stoppe han Belschnickel, da, fra å ødelegge jula. De klarer det til slutt. Jeg synes dette her en bra julefilm. Dette en veldig god oppfølger til den første filmen, som jeg synes var veldig bra. Så jeg velger å gi The Christmas Chronicles fra i år, altså 2-eren. Den velger å gi en 8 av 10. 8 av 10 til 2-eren. En bra julefilm. Så ja, det var The Christmas Chronicles 2. Hvis du likte videoen, gi en like. Abonner på kanalen hvis du gjorde det. Og hvis du digger Kurt Russell, som jeg gjør, se han i flere filmer. Ha det bra.